trampe på her, også en Cantelosi. Så det to mot en I stedet. Her avslutningen, og her avgjørelse. Tidligere storhammerspiller Hampus Gustafsson mannen. Lang passning opp, og der han helt fri, Sebastian Johansen! Sender frisk I føringen etter en helt enorm passning fra Hampus Gustafsson. Ja, det fantastisk bra sett av Hampus Gustafsson. McMonagall da. Lemper inn, og der sitter han for Sean McMonagall, og frisk! Blir for mye trafikk foran Bainsby. Ja, det så langt I kjøttspillet. Sean McMonagall kommer inn her da. Hitter og setter han for frisk! Sean McMonagall! Og ønsket her Thomsen. Og så Bastiansen her, prøver og finner... Granholm også, var det det? Ja, opp på sjanse nummer tre, så skårer Granholm. Bjerke gir bort den. Mats Frøshaug, fin passning. Petter Kristiansen til Endre Meby. Og så det 2-1 til Nys. Bjørkong prøver skuddet, retur, og der Mikkel Kristiansen. Og så sitter 3-3 for Gjest. Her Hampus Gustafsson, finter skudd, og så spiller det! Bra svensken Hampus Gustafsson. Bare prøvde å bygge opp siste 5 minutter og se på den da. Og så en kjempefint av Sebastian Johansen. Som... Bonnes Gustafsson, og så det 6-3. Får stå helt alene. Får Frisk Asker den ut. Thomsen til Granholm som avgjør kampen. 7-4, og Viktor Granholms andre skåring. Dima Smirnov, fjerde rekka til Lillehammer, den som har hatt mest spilletid av alle fjerde rekker. Så kommer skuddet fra Granholm! Viktor Granholm! Sebastian Johansen setter fart andre vei. Johansen, tvers over, og det en nydelig passning! Og enda bedre avslutning av Kyle Bonnes, som setter... Bovim over til Petter Kristiansen, som setter den I mål igjen for Frisk! Hard takling på Kaltrud Nystuen fra Frøshaug. Og den kommer til å få etterspill. Det kan bli en takling, men det får et... Ja, får sperret ut. For en redning av Dahlberg. Det helt... vanvittig god redning, og så det motsatt med Kristiansen I undertall, og det 2-2! Så fort kan det snu! Har du sett? Så skuddet! Oi, det så den spretter forbi Beitsberg! Mikkel Seigren Kristiansen utligner for Frisk Asker! McMonagall, men det gjør da ingenting at han bommer på den, for det blir seier til Frisk Asker! Jan-André Åsland og Vidar Wold kan juble for avansement til semifinale. I midten. Bra avslutningen, og det ikke bare avslutningen, det utligningen som spiller I bak Søberg. Det en bra passning. Gjør det Thomsen, slagskudd. Redning Søberg. Legger seg inn foran, og der reduseringen for Frisk Asker. Garrett Thompson på backen, og det full klipp. Får snutsa. Pucken fortsatt fri. Det slitne bein, og det utvikling for Frisk Asker. Der Vindby som setter 3-3. Thompson frisk press nå. Masse trafikk inne foran Søberg. Ødegaard leter etter muligheten å sende inn, så kommer den fram I stedet. Den fri, og der har Frisk Asker avgjort det! De tar første stikk! Det Mikkel Kristiansen som finner den løse pucken. Han midt inn I den hammen der. Og Mikkel Kristiansen plukker opp den. Kommer skuttet, det farlig, og det over linja! Hampus Gustafsson for Frisk! Den Johansen blokker opp, gir til Hampus Gustafsson, backhand over, skuddet fra Bånes, sitter klokkereit I krysset! Bånes beklager det, følger Bjørkok, som setter en kirurgisk prestisjon!
Og så detter den ut av handsken til Søberg! Og Frisk straffer VIF-målvakten! Frisk som får muligheten I stedet Bjerko, og holder på å slurve I stedet, så setter han I 2-1 til Frisk! Ekelund, meget viktig for Vålinga at han får kølleblad på den, så Hampus Gustafsson plutselig alene, og Hampus Gustafsson sender Frisk I føringen! Og dekker den avslutningen. Nye avslutninger, her kommer Medby, og der det alt til ledig, det helt opp I krysset, da endrer Medby. Så vi måler det. Medby. Utmående goal, Gustafsson står klar til høyre, og pucken Gustafsson, finter avslutning, så kommer skuddet, og så det en styring der. Utmående Mikkel. Kristiansen frøsag, det vakkert spill, og det 4-0, Endre Medby krangler den inn til slutt med spillet. Det GM og Frisk som kommer, Magnus, det GM legger den til side, og så det Nikolai Andres, det et søppelomlekk til Askerhavn. Medby, 20 sekunder igjen, Amaril. Får det din foran, og der det jo lekende lett for Mikkel Kristiansen. Det
Svensson. Og så Hans Gustafsson! Og det jo selvfølgelig den tidligere store United. Blood is pumping, heart is beating fast. When you feel the ground shaking and breaking, you're rising. Time to get up, ain't no looking back. Side by side, all in line, stand our ground. That's how we're gonna take 'em on, one by one, round by round. Like an arrow, eyes wide open, breath is getting fast. There's no stopping, no dropping from 100 to 0. Only forward, ain't no looking back. Side by side, all in line, stand our ground. That's how we gonna take 'em on, one by one, round by round. De slo Lillehammer
De slår seriemester Vålerenga, og nå har de slått regjerende Norgesmester Storhamar, som ikke klarer å forsvare sitt Norgesmesterskap. Og nå triller tårer, og det jubles som en full garasjesalg ute på isen. Og Anders Bastiansen, 17 år etter at han vant med Frisk Asker, så har ringen blitt her. Og Pato Tokosa da, som har vært I så mange finaler og aldri vunnet. Og Henrik Ødegaard, det samme. Heltene! Og Christian Kåsastrup. Han ser tomt ut I luften, Patrick Thoresen, men Kåsastrup, for noen steg han har tatt, for en hockeyspiller han har blitt, og som han har stått opp I dette slutspillet. Han smiler Vidar Wold med Jan-André Aasland. Jan-André Aasland tok over som 29-åring midt I denne sesongen. Seriemester som assistenttrener for U18-laget til Vålerenga forrige sesong. Ja, det jo en det vakker, vakker historie. Det var ingen som hadde sett det for seg. Det var et lag med brukket rygg. Det et lag som har reist seg fra asken. Og det en av teamets største prestasjoner I norsk hockey. Er vi norsk hockey? Jeg kan si sånn, det noe av det råeste jeg har vært med på. Vi har alle bidratt med sitt. Vi har vært liksom en stor gjeng. Uansett, det ikke så mange som har trodd på oss hele veien. Og du kan se resultatet nå. Vi har trott på det hele veien, og det jævlig deilig, for å si det sånn. Så var det veldig mange som lurte på den situasjonen som skjer helt på tampen av tredje periode, hvor du var involvert. Hvordan opplever du det selv? Nei, altså, jeg går jo oppover. Han slår meg på foten. Han får to minutter. Sånn det. Og jeg tror ikke vi tenker så mye på det nå. For nå du faktisk Norgesmester igjen. Ja, det helt fantastisk. Men nå må jeg gå og feire litt med gutta. Ja, du må det. Takk for det. Bildet kan leve. Det har aldri skjedd I norsk hockey. Det vi nå vitne til I Askerhallen. Femteplass på tabellen. Ja, jeg vet hvem det blir. Det var hele Norge. Ja, det... Det ingen kioskevelter. Ja, og hele hallen roper navnet også. Og alle gutta jubler som de skulle fått den selv. Dette kongene av norsk hockey I 2019. Norgesmester 2019, Frisk Asker. Vi gratulerer så mye. En fantastisk prestasjon av et fantastisk lag. En fantastisk lagseier til Frisk Asker. Niklas Dahlberg nevnt. Petter Kristiansen, Kato Kokossa. Han gjorde ikke det. Nå runger We Are The Champions, og denne gangen så du ut her og vinner en skikkelig Hampus Gustafsson. Hvordan føles det? Ja, det kjennes helt jævlig underbart. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg vet nu. Det har vært 12 sjuka månader for meg, vet nu, å bli isidosatt av en klubb man likte veldig godt. Jeg vil takke Rune Gulliksen som var den enda som gav meg en chans å komme og spille igjen.
nu är jag här och vunnit. Jag är så jävla glad alltså. Är det den största dagen du har haft som hockeyspelare? Ja, det är det. Det är den största dagen utan tvekan. Och för en måte att vinna på så en sån krigete offervillig mentalitet är det som egentligen går igen hos dere. Ja, ja, nej det har varit vår story sen kvartsfinalen och ja, jag ska vara helt ärlig, det har varit många gånger under serien i kvartsemifinal där jag liksom bara känt att ja, nu är det kört, men vi har bara hittat ett sätt att vinna, det är helt sjukt. Och då är det inte något som är bättre än att fira med fullsatt Askerhall och Freddie Mercury, vill jag. Nej, det här är helt underbart. Ja, helt underbart. Gå och fira med gutta. Ta med ölen. Det var Hampus Gustafsson. Se här, detta är Norgesmästarna 2019, Frisk Asker. En sensationsseger vill kanske många hävda, men de har gjort det på sin helt egen måte. Och sånt sett så är detta här ett vackert bilde på lagidrett, på norsk idrett och på hockeysäsongen 2018-2019. Vi gratulerar Storhamar med sølvmedaljer och Frisk Asker med Jan André Åsland, assistent Vidar Wold.